værmelding fra ETV for 9. juni. Det har vært en periode med mye skyer i hele Extremadura. Det var litt skyer i går også, og det er litt skyer i dag. Det skal til og med være litt skyer i morgen. Det blir ikke mer enn 28 grader på grunn av disse skyene, men så skal det visst bli bedre etter hvert. Det var til og med varslet en hetebølge i slutten av uken, men den er nå tilsynelatende avlyst. Det blir bare vanlige temperaturer. Lite regn i hele Spania, men Coruña-området, ja, for så vidt hele Galicia, er jo dekket av skyer. Det er ingenting å si på temperaturen i Amsterdam, men det er skikkelig dårlig vær. Tordenværvarsel, så det er grunn til å holde seg inne på coffeeshoppene i den byen. Det er bedre med regn i Danmark. I dag er det ganske fint i Hanstholm, men i morgen vil det komme en kraftig regnbyge der. I Stavanger der starter dagen nydelig, og det har han tenkt å fortsette med. Det ventes 20 grader i Stavanger i dag. Litt høyere temperatur i morgen, men da kommer det også regn, så det går jo ikke an å nyte. Det er synd at høye temperaturer skal bli ødelagt av regnvær, som det for øvrig ellers ikke er så mye av i Sør-Norge. Men lengre nord så er det ikke helt bra ut da. Som eksempel på Sørlandet viser vi strengreid i Arendal kommune. Oslo, de har oppholdsvær i dag, men får en regnbyge i morgen. I Molde er det morgendagen som er håpet for turistene. De to dagene etter det er jo ganske triste. Tromsø, de kunne jo hatt sol hele døgnet, men i stedet for har de regn og overskyet vær og utrolig lave temperaturer. Mot helgen så forventer de bare 8-9 grader. Hvordan i all verden kan folk leve med så lave temperaturer? Dette er temperaturfordelingen i Spania. Og så legger vi på litt nedbørsområder. Og til slutt ser vi også på hvordan skyene genererer de solhungrige i Galicia i alle fall. Skjønt, det er ikke så gale. Når regnet gir seg i løpet av dagen og skyene forsvinner i morgen, så er det faktisk en god tid til å dra og besøke Galicia. 22 grader der er helt ok, for de har sånn et kystklima, så det føles litt bedre enn hva de gjør her i innlandet. San Miguel de Salinas har bra vær. Litt skyer, men ikke verre enn at det går an å leve med det, og på torsdag så skal de forsvinne. På Mallorca er det bare helt nydelig. Det er jo bra, siden vi har to medarbeidere der. Gran Canaria har litt mye skyer, og i morgen så kan de risikere å få seg en ny kalima, for å håpe at det ikke blir det, for det er ganske kjipt. Vi ser over til Austin, Texas, som har mye vær. De har både spesialvarsel om høy vindhastighet, om tordenvær og høy temperatur, alt på en gang i Austin, Texas. Vi avslutter jo som vanlig med temperaturprognosen der vi faktisk befinner oss i øyeblikket, og det er jo da som regel i Merida. Og temperaturene fremover, de ser jo ikke håpløse ut. Været i morgentimene lette slørskyer, som hvis ikke skal forsvinne helt. Men det ser ut som at vi kan få en ganske fin dag i Merida også. Så på vegne av ETV vil jeg ønske alle seere en riktig god dag.